satt hele markrekord i å sy Gunnar Halle-drakter. Her er han! Takk skal du ha. Ja. Velkommen til Åpen post. Vi tror det blir en perfekt måte å ta farvel med onsdag på, fordi du er en bra gjest, og vi har en del bra innslag, føler vi. Så en fin måte å hilse torsdagens egen dag velkommen på. Som kommer like om hjørnet. Vi må begynne med noen nyheter. Den første er Dagbladet som skriver, og de skriver at vi kan få usynlig doping i fremtiden. Hva? Skal vi ikke engang se hva vi dytter i oss? Spør Ahamo Keke. Og prøv. Keke. En ting til. Nå skal det koste 4000 kroner for å bære kniv på offentlig sted. Kriminalsjef Roger Andersen er enig at dette er dyrt for kniver, men viser at satsene for gaffler og skjer ikke skal økes. Da går det opp i opp. Da går det for sånn å ha et knivsett. Helt bestikk med seg. Ikke så mye dyr. Så til slutt, Fornebu skal bygges om til boligområdet med en kvadratmeterpris på 20 000 kroner. Dette er verdt pengene med tanke på den korte veien til flyplassen, kommenterer Odd Einar Dørum. Han er dyktig, han. Han er veldig, veldig dyktig. Han er min mann. Først, Karol. Meg allerede? Ja. Ja, for i avisene, det kjenner vi til, så er det ofte satiretegninger som kommenterer nyhetsbildet. Jeg kjenner veldig godt til, Harald. Jeg gjør det, Bård. Og jeg har en lignende greie her i dag. Det er en sånn fysisk satiremime-illustrasjon. Og utgangspunktet mitt er et oppslag i VG i dag. Her står det at Røkke kjøper danskenes Ullevål i Gåsøgne, som er idrettsparken. Og her kommer min fysisk satirekommentar til dette her. Har du lyst til å se min fysisk satirekommentar til dette her? Gjerne. Unger? Ja. Nå skal Røkke spille på bortebane, men han passer for at han tar ballen og ikke spilleren. Og skårer selvmål, slik at det danske flagget igjen vaier over målgården. Nei, skjerpt her, Røkke. Dette holder ikke. Dette er over mål. Ja. Ja. Fant ikke på noe i dag? Nei, jeg har holdt på siden ni i dag, men så merket du det at jeg har slitt litt. Nei, det var litt lett å se på grunn av rot, men det var morsomt. Takk skal du ha. Det var en mest perfekt overgang enn vi har borti. Der, ja. I kveld har vi for første gang en politiker, veldig kjent, veldig dyktig skuespiller. Han heter skuespiller. Hvis han er det, så er det en syk verden. Min damer, han er politiker. Jeg er omgitt så ofte skuespiller. Han heter Jens Stoltenberg! Yeah! Men politiker i dag er ofte skuespiller også. Ja, det er så satt. Det er en sannhet i det. Ja, ja, absolutt. Som alltid på plass, husbandet som garantert ikke er inspirert av Satan, nemlig husbandet Gass. Lagte du på en litt sånn voksen linje nå? Var voksent, ja. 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 Hvor kommer musikken fra? Du, den kommer fra USA, Bård. Du vet, vi har jo reist verden rundt på det kurset vårt. Mm. Ja, men nå er vi i USA. Staten Massachusetts, kanskje? Ja, det er, jeg vet ikke helt hvor. Det er mer sånn når, 50-tallet. Men det er slags rockabilly musikk. Ja, slags rockabilly. Er det rockabilly? Er det komisk? Det tar ikke rockabilly på alvor. Noen i publikum er syke mennesker. Jeg prøver å overhøre dem, fordi jeg er så sykt å le av det. Det første du lærte på kurset, ikke le av rockabilly. Ikke hør på latter når du spiller. Lær litt med disse samtalene, Mål. Ja, gjør det. Deilig. Det er det. Men det går bra. Jeg synes det. Ja, de gjør det. Absolutt. Vi hadde en bra dag i går. Vi kan jo snakke litt om gårsdagens program. For som sikkert en del husker, så debatterte Per Ståle Lønning programmet vårt, Åpen post, på sentrum på mandagen. Og så i går så var det litt barnslig da. Og vi viste et klipp hvor han synger Unforgettable fra Forgalleriet. Skal vi vise klippet nå? Eller? Nei, jeg tror det forverrer bare situasjonen. Ja. Ja, altså... Det var ikke bare det, men vi viste også et klipp fra Per Ståle Lønnings program sentrum da, hvor vi godta oss litt over en språklig glipp som han hadde, da han skulle introdusere en sak om Odd Nerdrums maleri. Det klippet kan vi se på kun for å friske opp hukommelsen, la oss se på det. Ja, kun da for. Rettere sagt så er det vel kjønnsorganet ditt som har vært på alles lepper de siste dagene, Nerdrums.
Altså, dette med kjønnsorganet på alles leper. Altså, vi fikk dårlig samvittighet for dette her. Og for dette, jeg synes det var barnslig, ass. Ja, det var det. Så for å skvære opp, så inviterte vi Per Ståle Rønning hit i studio. Han kunne dessverre ikke komme fysisk, han har såpass mye å gjøre. Nå er han likevel med oss fra studio sitt i TV 2. Jeg vet ikke, hører du meg, Per Ståle Rønning? Jeg er her, jeg er en tøffing. Ja, men kom til Ove nå, en omgangen her. Ja. Vær stille nå da! Ja. Hold kjeft! Ja. Jeg tenkte vi skulle skvære opp litt. Vi viste jo det gamle klippet hvor du sang Unforgettable, som ikke er det beste du har gjort da. Unforgettable, that's what I am! En omgangen her nå da! Det var underholdning det, Bård, hæ? Karaoke! De som synes jeg er best å underholde kan ringe inn på 829-611, og de som synes Bård er en drittsekk kan ringe inn på 829-611. Vi kan ikke ha telefonoppringing nå. Ja, da må du ikke være så pysete der, din kylling. En omgangen her da! Ti stille! Jeg kalte deg jo kylling i sted! Siste ord er ikke sagt! Jeg er en bedre programleder enn deg! Helt enig. Du er veldig dyktig og har mange seere. Jeg har en million seere, og jeg vil ha en milliard! Neste veke blir det debatt mellom en nazist og en kommunist. Jeg er en tøffing! Ja. Og så blir det debatt mellom kosovoalbanere og satanister. Hva er konflikten her da? Når satanisterne brenner kirkene, så springer kosovoalbanerne ut. Fugger det ball! Karaoke! Ja, ok. Hvis det er sånn du skal ha det. Ok, ok. Per Ståle Rønning, på mandag så sa du at Odd Nerdrums kjønnsorgan var på alle slipper. Ja, det sitatet der er helt tatt ut av sammenhengen. La meg snakke ferdig nå da! Ja, må du vise litt folkeskikk på! En omgangen! Unnskyld. Det var en glipp det der. Jeg har aldri hatt Odd sitt kjønnsorgan på leppene mine. Jeg vil aldri. Nei, ja, det er ikke nødvendig å sippe deg. Ingen som har mistenkt deg fra hans kjønnsorgan på leppene. Der er jo Odd Nerdrum, jo. Kjønnsorgan. Gå vekk med deg, du. Jeg kjenner jo ikke deg. Jeg er en tøffing. Lille Odd, kjenner du Per Ståle Rønning? Unforgettable, that's what you are. Unforgettable. Vi orker det, ja. Beklager at det ble sånn. Jeg håpet det skulle bli. Skal jeg. Men ok, det har vært en bra uke for oss også på mange måter, for vi har hatt en gutt som går i 8. klasse, Rune, på arbeidsuke her hos oss. Og Rune, du kan slippe den kabelen, den er ikke koblet til noe sted likevel, du kan komme frem og sette deg. Kom opp her, Rune. Ok. Sett deg her, Rune. Ja, en applaus til Rune. Da må vi sette på den mikrofonen her, Rune. Sånn er det på TV, vet du. Da bare gjør vi sånn som du har avtalt. Hva heter du? Rune Tonstad. Rune Tonstad, og går på? Tanen skole. Ja, moren din har ringt oss og sagt at du blir mobba litt fordi du ikke har kommet til puberteten som den eneste gutten i klassen. Men det går greit. Jeg føler han kom i puberteten der. Du kom den der, ja. Velkommen inn i puberteten. Har det vært moro? Ja. Ja, du har vært veldig, veldig, veldig flink. Takk. Og vi har prøvd å undervise deg alt vi kan. Vi kan oppsummere det vi har lært av. Vi har lært av om tvangsintervju, nasintervju, intervju med avslutning, intervju uten avslutning. Pause, kobling av vår talsmann. Intervju i hatt. Det skal du ha lært. Det kommer du lekseprøve, vet du. Ja, og lærer Tongstad, han er veldig dårlig på intervju med hatt. Så hvis du har en lekseprøve på det på mandag, så blir det bra. Men vi tenkte at siden du hadde arbeidsuke, så tenkte vi skulle filme noe av det du har gjort. Vi har hatt med et kamera, og vi har laget en liten reportasje fra arbeidsuka di. Ja, vi tar en titt på det du har vært gjennom den uka. Du har fått lov til å gjøre redaksjonelt arbeid. Ring og få tak i gjester. Ja, hei. Jeg heter Rune Tonstad og snakker med Tor Arlingstad. Jeg hadde lyst til å komme som gjest hit i åpen post. Og svare på brev fra seerne. Kjære Finola Vjerdevold. Beklager at du ikke likte programmet. Vi skal prøve å bli bedre i... Det har vært mye. Vi er veldig bra. Vi har to presanger til deg. Først skal vi gi deg noen råd. Du går i 8. nå. Det du lærer i 8. det er det viktigste du kommer til å lære hele livet. Slutt etter 9. Det har vi gjort. Det lønner seg. Og så skal du få med deg noe så ikke du kommer tomhendt til klasserommet. Vi har et PC-spill som heter Gydas vei.
som et PC-spill hvor du skal være kulturjournalist og intervjue keramikere på 50 år. Det om å gjøre, jeg har spilt det om å gjøre for færre seere. Ja. Og ha kjedelige reportasjer om kunst og sånn. Ja, det kan du spille hjemme. Og så kan du også få en Paul Bang Hansen-parikk. Sånn at du kan gå på kortfilmfestivaler rundt i hele Nord-Norge. Og få gratis avgang. Og være litt rar. Takk for at du kom, og så lykke til. En stor applaus. Veldig bra. Ja, veldig bra. Ok. Kveldens gjest trenger ingen presentasjon. Flink politiker, ta imot Jens Stoltenberg. Velkommen. Takk. Hvordan det å være politiker uten makt? Det litt uvant. Det en veldig brå overgang. Og det bråste var at det ikke lenger noen sorte biler som kommer og henter meg og passer på meg hele dagen. Så nå reiser jeg alene på trikken. Og det Sammen med vanlige mennesker? Ja, velger og ja, helt vanlige mennesker. Det slitsomt. Ja, det i hvert fall uvanlig, og problemet at det kommer så brått på. Jeg liksom var ikke helt forberedt på at det skulle bli sånn. Du trodde på en 36,9-teorien? Ja, jo, altså. Hele tiden. Ja, du sa kjør på den, sa du. Ja. Bra, Torbjørn. Ja, ja. Ja. Men du hadde, når du var minister, så hadde du svart bil med sjåfør. Ja, som oftest i hvert fall. Og det høres jo litt pampet ut, og det det jo i for seg også. Men det veldig deilig, for vi jobber veldig mye. Sånn at når du ferdig med møtene, så legger du deg bak i den bilen, og så sover du på veien hjem. Og så det alltid noen som passer på at du får papirene dine og sånt. Så det veldig praktisk og greit. Ja. De like slitsomme som... det er ikke sånn som taxisjåfør, at de skravler hele tiden og forteller om innvandrere og sånn? Nei. Helt stille? Nei, de veldig stille, ja. Altså, det vil si, de snakker hvis de skjønner at jeg vil snakke. Men jeg var litt sånn som var litt stille i baksettet. Men har du kontakt med noen av sjåførene nå? Jeg treffer dem iblant, da. Og da hilser jeg på dem. Og se at jeg savner dem. Så slenger de dritt om de nye som har kommet inn der? Nei, de veldig lojale, og det gjør meg litt trygg. Ja, det deilig, ja. Men altså, poenget i og for seg at jeg visste jo at det var midlertidig i min tilværelse at jeg hadde en sånn bil. For jeg trodde ikke jeg skulle være statsråd hele livet. Men problemet at det kom altså litt brått på. Og den brittiske utenriksministeren har sagt noe om det at avgåtte ministre, de bruker litt tid før de skjønner at de har avgått. Og det klassiske beviset på det at du altså står opp på morgenen, pusser tenner, spiser frokost, går ut og setter deg bak i bilen. Og hvis bilen står stille etter noen minutter, da du ikke lenger statsråd. Ja, ok. Ja. Det er beviset, liksom. Ja. Så, men du har unngått det, da? Ja, jeg satt meg foran, ja. Du, hvor lenge kan du være i politikken uten å ha så mye makt? Det kan være lenge. Altså, det vet jeg ikke noe om. Jeg ser for meg at du synes det ganske så kjedelig. Det i hvert fall annerledes. Ja. Men det jo ikke sånn at det uten makt å sitte på Stortinget. Nei. Vi bestemmer litt. Unnskyld. Ja, det sånn. Det jo, egentlig så det der de sier at all makt på Stortinget. Ja. Så jeg egentlig der hvor all makt er nå, jeg. Men det var litt makt i regjeringen også, da. Det. Jeg ser for meg, sånn som jeg ser på det, så det liksom, du liksom rektoren. Og så nå sentrumsregjeringen, de sånn elevrådet, hvor dere får lov å holde på litt og planlegge sånn spilling av musikk i Storefri og Vannfontena og sånn. Men snart nå, så nå tar vi over her. Ja, hvis det blir for mye rot, så gjør vi det. Ja, det litt sånn. Litt sånn. Dere kan egentlig velte det. Ja, men vi tenkte at de hadde gått av å øve seg litt, da. Ja, og få en liten voksenopplæring, så det vi anser det som. Øvelse i demokrati. Ja. Det veldig, veldig viktig. Ja, det det. Du skulle si noe, Harald? Jeg har bare lyst til å si at du enda kjekkere i virkeligheten enn deg. Ja, det hyggelig, altså. Ja, men jeg skal si at jeg pleier å høre det motsatte, altså. Er det sant? Ja, jeg har blitt stoppet på jenter på gata hvor de sier at vi trodde du var pen og kjekk. Ja. Så de pleier å si det motsatte. Ja. Så jeg liker best å møte folk på TV. Ja, så hvis det noen jenter som ser på nå, så han penere i virkeligheten enn... Nei, unnskyld. Han penere på TV enn jeg virkelig. Unnskyld. Men du ser i hvert fall veldig godt ut. Ja. Så du... Ja, vi skal ikke... Vi ikke på vei inn på nei, det, men... Nei, unnskyld, vi ikke noe... Ikke det, ikke det, nei, ikke det. Med roma med. Går du mye ut og sånn, når du sånn kjent? Du må jo være så hyggelig med alle, du. Vi som på TV, vi kan si sånn... Nå vi ikke morsomme lenger, vi koselige på TV, og ikke privat, så kom deg vekk. Men du må være hyggelig hele tiden. Jeg mener selv jeg går for lite ut. Du gjør det? Jeg vil gjerne gå mer ut. Men... Jeg litt, kontrollerer meg selv litt, og det er en av prisene man må betale for å være litt kjent. For når jeg er ute, så jeg bevisst at folk vet hvem jeg er, og da slapper jeg ikke like mye av som når jeg hjemme alene i stua. Og det gjør at jeg legger litt bånd på meg.
Men så liker jeg veldig godt å gå ut, og så kommer folk bort og skal snakke og hilse og sånn. Og stort sett synes jeg det hyggelig å bli kjent igjen, og at folk tar kontakt. Det koselig. Nesten dere som alltid. Ser på, ta alltid kontakt med Jens som ute. Gå bort den, hvis han, om han er sammen med familien, gjør ingenting. Nei. Han synes det veldig hyggelig. Ja, ja. Spesielt hvis de hyggelige, de som kommer da. Ja. Det noen som ikke like hyggelige, og da... Ja, da sier du fra. Da sier jeg fra. Nei, for jeg, man legger liksom veldig merke til dere. Jeg så han Terje Larsen på Kunstnernes Hus sammen med reklamefolk, og da gikk vi rundt sånn, går han sammen med reklamebransjen? Vi langt der nede, og han der oppe, liksom. Ja. Nei, jeg går med verre folk enn det til og med. Ja, det sant? Ja. Helt vanlige mennesker. Helt vanlige mennesker, ja. Ja. Jeg har sett en politiker som har vært offentlig, og det Turi Birkeland. Ja. Og det var virket ganske slitsomt. Hun var oppe på filmfestivalen i Haugesund. Ja. Og da måtte hun gå rundt sånn og si, ja, norsk film er veldig spennende. Det går bra med norsk film, og norsk film går det veldig bra med. Kortfilm går det veldig bra med. Så det virker som et litt sånn slit. Det kan være litt slitsomt, men vi har valgt det selv. Mm. Og jeg blant de som mener at det hyggelig å komme rundt og se på mye rare ting. Mm. Forleden dag så var jeg på et stort verft på Vestlandet, på Stord. Og så den bygget et stort skip, og det som jeg ikke skjønner alt det ingeniørene sier og sånn, så skjønner jeg at dette veldig komplisert. Mm. Og det synes jeg var lett å se. Ja, det jeg... Det greit, det. Ta meg gjerne med neste gang. Ja, ja hvis det noe ja, de vil, ja. Men hvis du blir politiker, og som blir statsminister, så stemmer jeg på deg. Og det kommer det sikkert å bli. Og ta over for elevrådet snart. Ja. Så går det bra. Ja. Lykke til med det du skal gjøre. Ja. Takk for at du kom, Jens Stoltenberg. Tusen takk. Sitting on a fence. Ooh, ain't got enough dough to pay your rent. Ooh, I'm that poor, but I don't care. I shut right by with my tail in the air. And I got cat style. Det bra toppfolk I studio. Jo, hva vil du si? Du vil si noe. Skal ikke du spørre meg, hvordan går det, Harald? Jeg spurte om det I sted, og du sa det gikk bra, dere måtte gjøre det fortsatt. Jeg tar det en gang til, sånn at vi gjør det ordentlig, sånn at det blir ordentlig. Veldig bra, Gavs. Tøff musikk. Tju! Hvordan går det, Harald? Ja, det går bra. Jeg var på fest I helgen, for første gang på lenge. Privat fest. Ja. Jeg ville egentlig vært på offentlig fest. Staten ordner. Statsfester ja, kommunal fest. Men privat fest. Det var så hyggelig fest, fordi ja, det ble god stemning. Mm. Og så ble det sånn at alle skulle danse. Og jeg har ikke danset på mange år, men det var liksom ville ikke fornærme vertskapet. Så reiser jeg meg opp, skal begynne å danse. Og så merker jeg har faktisk ikke danset på ordentlig siden jeg var 18 år eller noe sånt. Jeg fikk meg min første kjæreste etter jeg har fått kjæreste hele tiden, jeg har sluppet å danse. Eneste dansen jeg kan tulledans. Mm. Hvordan den? Det noen som kjenner? Nei, jeg skal liksom danse sånn... Det er tulledans. Nei, men dette, nå prøver jeg å danse ordentlig, så kommer liksom tull... Altså, mange år med tulledans har gjort at jeg ikke lenger I stand til å danse vanlig dans. Jeg står liksom helt idiot. Forteller du meg nå at tulledansen har spist opp din ordentlig dans, Harald? Ja, som en kreftsvulst har liksom tulledansen ødelagt min, så... Ja, dere unge som ser på der ute, ikke begynn med tulledansen. Det kommer aldri ut av det igjen. Det en ond slags spiralvirvel. Ja, altså. Pluss at en annen ting med dans at jeg... Jeg danser som regel alltid etter at jeg har drukket. Mm. Fordi jeg ikke tør ellers, jeg får veldig selvtillit. Du sånn, akkurat sånn som du får lært på skolen. Akkurat med brosjyren, ja. Pluss at det vanskelig for å bedømme avstand. Sånn som en sånn ting man... Så du blir ikke flinkere, for du bare danser deg full, det du sier. Ja, ikke sant? For når jeg drikker så jo læringen også dårligere. Derfor så blir jeg aldri bedre. Mm. Så jeg på sånn 17-årig-nivå på dansing. Ja. Så det var en... Moralen ikke drikk, ikke... Ikke drikk, ikke dans. Åh. Og tulledans edru for deg selv på rommet ditt. Ja, ikke sant. Men I praksis, den eneste grunnen til å danse for å få seg en kjæreste.
Så då trenger du ikke danse mer, for da har kjæreste. Ja, ja, det så det. Så det var den oppsummeringen. Vi skal snakke litt om bøker, for det mange av dere som sikkert husker bøken om Hardy-guttene. Frank og Joe Hardy og den fete, fete venn Chet og Biff Hopper, som kunne banke opp alle. Vi husker de. Og så husker vi også frøken detektivbøkene Nancy Drew. Og Crazy Old Susie og... De andre venninnene, den tjukke og den tynne, den ja. Anorektiske venninnen. Du vil ikke snakke om det nå, fordi du redd for at... Det med jentelus, fortsatt du. Ja, jeg har egentlig ikke lest de bøkene. Vi begynner med Hardy-gutt-bøkene. Det som poenget, at det har kommet fortsatt nye bøker i denne serien. Så derfor tenkte vi kunne ta en kikk på hvordan det går med disse seriene, om de har forandret seg, og om de har liksom utviklet seg på en eller annen måte. Og det ikke alle som har fått med seg at det har kommet nye bøker, så jeg tenkte... La oss vise dem frem. Vi begynner med Hardy-gutt-bøkene. De har absolutt forandret seg litt. La oss ta titt på den første her. Hardy-guttene og mysteriet med de falske asylsøkerne. Ja, det den første boka. Yes. Må lese inn. Joe tok tak i Kosovo-barnet og dro han ut av kirken. Ja. Så jeg kom deg tilbake til landet igjen, så ropte han. Ja. Kom til ny. Hardy-guttene møter trygdesnylterne. Liksom blir de mer høyrevridd. Ja, virker det. Her... Hardy-guttene avslører de arbeidsskye kunstnerne. Det er avslutningen. Hva sier du? Keramikere, kom i arbeid. Småbyen trenger kunsten deres. Ja vel, sa keramikerne, krommet nakken og satt i gang med å lage kunst i den lille småbyen. Ja, hurra, ropte alle i småbyen. Ja, det koselig. Så det kommet en. Hardy-guttene og mysteriet med den falske orgasmen. Altså, jeg vet ikke. Det mysterium. Jeg vil ikke gi... Det var ikke sånn det var når jeg var liten. Biff ropte. Ikke prøv å skrike, jeg vet det godt, du bare simulerer. Ja. Jeg må si det er blitt høyrevidd når jeg ser på denne boka. Hardy-guttene og den skjulte homofile. Så det drar... Du får han ut av skapet, rett og slett. Ja, og så kom oppfølgeren til den. Hardy-guttene jager homsebanden. Da, hva er dette for en verden? Så kom dere ut av byen vår, ropte Frank. Skal slutt med at dere homser driver og kler dere ut i dameklær. Hurra, ropte... Endelig kvitt homsene. Ja. Nei. Dette anbefaler vi ikke, men så det detektiv Nancy Drew, som jeg føler har tatt en litt annen vei. Ja. Ja. Her vi kan se på den første Nancy Drew-boka. Nancy Drew og mysteriet med fagbevegelsens sviktende tilslutning. Sviktende tilslutning, ja. Står det vel. Skal se på slutten. Ja. Vi melder oss inn i LO, hele gjengen, jublet arbeiderne, og klappet Nancy på ryggen. Ja, det koselig. Ja, det var bra, det endte bra. Så har vi... Nancy Drew og mysteriet med høyresidens rasering av kulturlivet. Så her, jeg må si, det ligger veldig... Er det sånn venstrevridd, føler jeg? Ja, jeg føler det. Og så kommer det en... Ja, jeg vet ikke, er det noe for 10-11-åringer? Nancy Drew og mordet på Andreas Bader? Ja, ok. Og så... Detektiv Nancy Drew og fylkeskommunen som forsvant. Det er en spennende mysterium. Ja. Hvor har det blitt av mellomnivå? Bare kommunen og staten var igjen. Hvor skal dette ende? Hvor har det blitt av fylkeskommunen? Nancy tok på seg jobben. Spennende. Detektiv Nancy Drew og mysteriet med bokens svekkede stilling i samfunnet. Ja, det er et mysterium. Ja, det er et veldig mysterium. Jeg håper Nancy og venninne hennes klarte å løse det. Det gjorde de helt sikkert. Siste boken, Detektiv Nancy Drew og den spennende nye medie, internett. Som er... Nancy Drew kontaktet Per Evin Heradsveit. De dro sammen. Jeg litt forelsket i han, selv om han gammel. Ja, og så videre og videre. Vi må takke for oss. Vi er dessverre ute. Vi er tilbake med Anne-Marie Foss, kjent hverdame fra England. Vi må takke en person. Det Jens Stoltenberg. Takk for at du kom. Det var veldig hyggelig. Takk for at dere så på. Vi en gjeng, og vi ses i morgen.